hvorfor har vi blitt mer oppmerksomhet om dette enn noen gang tidligere? Reporter Astrid Randen. Utfordringen med å få unge i arbeid så stor at den ikke kan overlates til myndighetene alene. Flere bedrifter må nå ta mer samfunnsansvar, sier hotellkongen Petter Stordalen. Over 70 000 unge er ikke i virksomhet eller utdanning. Fordi det samfunnet vi holder en del av, det ekstremt viktig å bevare.